Hallo, hallo YouTube, og velkommen tilbake til en ny episode av Ludelabben. I dag skal vi ta en titt på en mod som heter Enchanting Plus. Og for å komme oss dit, så skal vi faktisk ta heisen. Så vi har fått en heis her nå i Ludelabben. Skal vi se. Vi skal jo da opp. Så, ja, sånn. Nå går heisen opp. Bare vente da. Ja, ja, ok. Da er vi virkelig, eller endelig kommet opp. Skal vi se her. Yes, vi har nå more, eller Enchanting Plus, mener jeg, å jobbe med. Og jeg har satt opp to crafting recipes, for det er to crafting recipes som er med i denne moden. Den første er denne her, sånn, som er en oppgradering, som den heter bare Table Upgrade. Og da tar man gull i hjørnene, man tar obsidian på hver sin side, en Eye of Ender nederst, og en Book and Quill. Og denne crafting recipeen her sånn er for Advanced Enchantment Table, som du kan også se her borte. Det er veldig, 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 veldig stilig. Og det er egentlig helt lik crafting recipe som den der, bare at du har en Enchantment Table i midten der da. Og hvis du lurer på hva denne her sånn gjør, så er det basically bare at du kan holde shift og høyreklikke på et enchantment table, så bam, så blir det et advanced enchantment table. Så ja, du velger jo selv om du vil ta den med i crafting recipeen, eller om du bare vil høyreklikke på den. Så det kan du velge selv. Men, hva er et advanced enchantment table? Det hører du kanskje på nå. Det kan jeg vise deg, jeg kan demonstrere med, ja... Ja, med disse tingene her. La oss si, du skal ut i kamp, og du har veldig lyst på Protection 4 og Unbreaking, for eksempel. Da er ikke det noe problem her. For her så kan du faktisk velge hva du skal ha. Jeg vil ha Protection 4. Ja, ja, ja. Men da står det også på siden der, Play Level. Det er hvilken level jeg har akkurat nå. Men siden jeg er i Creative Mode, så har ikke det noe å si, for jeg kan enchante uansett. Men ja, det er hvor mye, eller hvilken level du er. Og denne her så koster 14, står det. Så du må være level 14 for å få Protection 4. Og max enchantment level er 42 da. Så jeg kan for eksempel ikke nå sette på Fire Protection, fordi den blir markert ut som en annen farge. Men hvis jeg for eksempel vil ha Unbreaking i tillegg, og kanskje jeg også vil ha Towards, jeg vet ikke. Vi tar på det også. Så bare trykker jeg på E. Bam! Se her. Nå har vi en skikkelig OP plate på oss. Og det er jo dritkult. Den kan vi egentlig bare ha opp her. Men, jeg vil også ha et bra sverd. Jeg kan også, by the way, så kan jeg også gå til vanilla crafting her sånn. Men det er ikke like kult. Det er ikke noe med moden å gjøre, holdt jeg på å si. La oss si, jeg skal ut i kamp. Selvfølgelig skal jeg ha Sharpness 5. Fire Respect er jo et must. Looting, hvorfor ikke? Unbreaking, det må vi ha, ellers så varer det ikke lenge. Knockback er jeg ikke så fan av. Jeg kan sette på Knockback 1. Jeg gidder ikke å ha 2. Enchant, fikk vi det oppe side. Det er selvfølgelig, eller dyrt da. Det koster mye leveler. Og til slutt skal jeg ha... Jeg skal slåss med Ender Dragon, jeg. Så da må jeg selvfølgelig ha en breaking. Power er jo også et must. Flamebow er bare nice. Infinity, hvorfor ikke? Og ja, en spørre gang, punch. The ultimate bow. Denne her sånn er ultimate, ikke sant? Bam! Yes, så det er egentlig det denne modden har å tilby. Hvis du også har for eksempel en mod da, som legger inn flere våpen. Jeg vet ikke om det fungerer med disse åpne her, fordi det er custom NPC, så jeg tror ikke de går inn og enchante, men jeg kan sjekke. Jo, det går faktisk an. Ikke sant? Så det kan, den går på en måte imellom mods også da. Så du kan enchante ting som du ikke kan enchante, nei det ble veldig feil. Du kan enchante ting fra andre mods med denne moden, så den er på en måte, ja, den fungerer med andre mods der rett og slett, og det er dritkult. Så, yes,
Jeg legger download-link til denne moden i beskrivelsen som vanlig, så snakkes vi neste gang. Jeg må ta heisen ned igjen, dessverre. Ha det bra!